Hei! I denne videoen skal jeg forsøke å forklare hvordan et massespektrometer fungerer. Hensikten med et massespektrometer er å analysere en molekylstruktur, det vil si finne ut hvilke atomer et organisk molekyl er bygd opp av. Vi må putte inn rent stoff. Det gjør at vi ofte plasserer MS'en etter en GC, altså en gasskromatograf. Vi må ha kun én type molekyler som vi analyserer av gangen. Og molekylene de skal deles opp i biter, de skal ioniseres, så skal de få fart, og så skal de sendes gjennom et magnetfelt, slik at vi kan separere dem etter størrelse, det vil si masse. Her har vi grovskissa på hvordan det fungerer. To plater her med hull i, en plate til med et lite hull i, og en detektor her nede til høyre. Det som skjer er at vi putter inn en prøve i det hullet i den første plata her. Da kommer gjerne prøven fra gasskromatografen. Og så skal den prøven ioniseres og akselereres. Måten vi gjør det på er at først så bombarderer vi med elektroner, og de elektronene de vil dele opp molekylet og gjerne rive med seg elektroner fra molekylet, sånn at vi får positivt ladde ioner. Ved å sette på elektrisk spenning mellom de to platene her, la den plata være negativ, den til venstre være positiv, så sørger vi for at de positive ionene blir akselerert mot høyre, og de treffer det hullet her, og kommer ut i det neste feltet. Her skal vi prøve å sortere dem etter hastighet. Måten å gjøre det på er at et elektrisk felt virker oppover, og et magnetfelt virker nedover. Her kommer litt fysikk 2-stoff inn, men dere som har fysikk 2 vet at det elektriske feltet det virker med en kraft på den partikkelen, eller på det ionet, uansett hastighet, mens magnetfeltet det er sånn at jo større hastighet partikkelen har, jo større kraft vil den virke med. Det vil si at det er bare partikler med en bestemt hastighet som vil gå rett fram og treffe det lille hullet i den svarte plata. Det neste som da skjer er at vi sorterer dem etter masse. Det gjør vi med å plassere en kraftig magnet her, sånn at ionene vil dreie ned mot detektoren. Altså vi vet at når ladde partikler beveger seg et magnetfelt, eller fysikk 2-stoff da, så vi kan ta det bare litt lett her, når de ladde partiklene beveger seg i et magnetfelt, så vil de lage en sirkelbevegelse. Nå kom jeg litt fort her, men nå skal vi gå tilbake til venstre her igjen, og sette inn en prøve. Putte inn et molekyl her, og det blir bombardert elektroner, og ladet positivt og akselerert bort til hullet her. Så har jeg stoppet litt, så skal vi se hva som skjer. Hvis det kommer et ion her med litt for liten hastighet, så vil det elektriske feltet vinne over magnetfeltet, og det treffer ikke hullet. Hvis det kommer for fort, så drar det nedover, og magnetfeltet, altså at, fordi at magnetfeltet gir større kraft på ionet enn det elektriske feltet. Men partikler, eller ioner som har helt perfekt hastighet, de går rett fram og inn og treffer det lille hullet. Vi behøver ikke å vite så mye om akkurat detaljene her, men det er viktig å vite at når de kommer inn i det siste området, så har alle ionene samme hastighet. Og da skjer følgende. Vi kan tenke oss et ion her. Jeg tegner på en kraftpil på det, som virker da mot den magneten som er plassert der. Og så fikk det en sånn svingbevegelse og traff detektoren i et visst punkt. Så kommer det en partikkel som er litt mindre. Eller litt lavere masse. Den har samme ladning, pluss 1, men siden massen er mindre, så vil den partikkelen da svinge mer i magnetfeltet og treffe detektoren på et annet sted. Den siste partikkelen er enda litt større igjen. Den dreier seg ikke så mye av magnetfeltet og treffer detektoren på litt lenger mot høyre da. Og da har vi fått et bilde her, altså jo lenger til venstre partikkelen treffer detektoren, jo lettere er den partikkelen, altså det vil si da, da snakker vi om atommasse på den partikkelen. Hovedformålet med MS'en er altså da å fragmentere organiske molekyler og bestemme massen til hver enkelt bit av molekylet. Da får vi ut et spektrogram som ser ut som det her. Vi får på x-aksen så får vi massen i U, altså i atomenheter, sånn at 10U eller 12U som her da, det er tilsvarer et karbonatom, 15U tilsvarer et karbon med 3 H-er og så videre. Og det blir i neste video å tolke spektrogrammet.